President, de siste årene har verden rundt oss vært mer urolig enn på lenge. Dette påvirker også Norge. Der vi tidligere har vært vant med fred, økende levestandard, lave renter og stabil inflasjon, er mye blitt snudd på hodet de siste årene. Folk har merket det på lommeboka og i egen hverdagsøkonomi. Når økonomien blir mer usikker, så er det politikernes ansvar å bidra til stabilitet og gi folk trygghet. Støre-regjeringen har sammen med SV i stedet bidratt til større usikkerhet. I stedet for et revidert budsjett, så legger finansministeren fram et reparert budsjett midtveis i året. Og reparasjoner, president, det er som kjent ganske dyrt å holde på med. President, med denne budsjettenigheten så økes offentlige utgifter med nærmere 26 milliarder kroner. Regningen dekkes i all hovedsak gjennom økt oljepengebruk, nye skatteanslag, eller ved å hente engangsinntekter fra skuffen. Høyre er enig i at vi nå må bruke mer penger på å trygge Norge, både ute, men også her hjemme. Penger til Ukraina, forsvar, politi, beredskap og helsekøer er også noe Høyre støtter. Men det rare er hvordan regjeringen først nå har tatt innover seg disse problemstillingene. Høyre prioriterte allerede mer penger til disse formålene i vårt alternative statsbudsjett. Samtidig fant vi rom til å fjerne hele den ekstraordinært høye arbeidsgiveravgiften og senke skattene for folk og næringsliv. I stedet valgte Støre-regjeringen å skyve regningen foran seg, til tross for at de ble advart om at dette kunne skje. Dessverre er det nå i ferd med å bli en tradisjon for denne regjeringen å måtte bruke store penger på å rydde opp i konsekvensene av egen politikk. President, i dag er heller ikke første gang regjeringen sammen med SV vedtar å finansiere varige utgifter med engangspenger. Regjeringen fikk senest i vinter kritikk fra Finansdepartementets egen vaktbikkje. Finanspolitisk råd kritiserte da at regjeringen og SV brukte 9 milliarder kroner i ubrukte midler fra pandemien på å innføre nye, varige offentlige utgiftsøkninger i budsjettforliket. Utvalget kritiserte regjeringen for å snike seg unna handlingsregelen og for å skyve store problemer foran seg. Disse pengene ligger trolig ikke klar i skuffen neste år. Da må enten skattene eller oljepengebruken økes, eller utgiftene må kuttes. Når regjeringen og SV nå er enige om å bruke over 8 milliarder nye engangskroner på enda flere nye varige utgiftsøkninger, så kan man spørre seg om de forstår konsekvensene, president. For president, Norge står midt i en stor omstilling. Vi blir flere eldre for hver person i arbeid, vi skal redusere utslippene, og på sikt skal vi bli et lavutslippssamfunn, og vi skal sikre Norges interesser i en verden med økt uro, rivalisering og teknologisk utvikling som endrer utsiktene til handel, samarbeid og økonomisk vekst, bare for å nevne noe. Og senest i går så fikk vi en sterk påminnelse fra OECD på hvilke store utfordringer Norge står overfor. Et svært høyt nivå på den offentlige pengebruken, lav produktivitetsvekst, sammen med fallende inntekter fra oljenæringen, utgjør en betydelig risiko mot bærekraften i velferdssystemet vårt. Det må vi alle ta på alvor. Med andre ord, vi passer ikke godt nok på velferden i morgen, det som i praksis er velferden til barna våre. Og skal vi sikre velferden og den høye levestandarden vår også i fremtiden, så trenger vi reformer som bevarer velferdssystemet vårt og gir norsk økonomi flere bein å stå på. Og det er det dessverre, president, for lite å spore av i statsbudsjettet eller det reviderte budsjettet som blir vedtatt her i dag. President, revidert nasjonalbudsjett er en justering av statsbudsjettet som ble vedtatt. Og som et ansvarlig styringsparti er derfor Høyres prioriteringer å finne i vårt alternative statsbudsjett som vi la frem i høst. Der prioriterer vi å sikre folks private økonomi, redusere helsekøene, bidra til økt verdiskaping og trygge Norge. I en urolig tid så prioriterer vi det viktigste først. Men også i dette reviderte forslaget så har vi gjort noen justeringer. For eksempel har vi brukt 2,9 milliarder mindre oljepenger enn det regjeringen og SV nå legger opp til. Vi omprioriterer for å få en ekstra stor satsing på å bekjempe ungdomskriminalitet. Vi gir mer penger for å få ned helsekøene raskere. Og vi har en egen sommerpakke med fritidsaktiviteter for barn nå i den sommeren vi går inn i, som vi alle kan krysse fingrene for at gir oss mer sol enn det vi har sett i juni, men vi får vente og se. Og med det, president, vil jeg også ta opp Høyres forslag. Forslagene er tatt opp. Da åpner jeg opp replikkordskiftet. Første replikk stilles av representanten Nils Kristen Sandre. Sandre, vær så god. Takk, president. Dette er den viktigste våren i Stortinget som vi har vært med på som stortingsrepresentanter for statsbudsjettet i mange år fremover.
Og det skyldes naturligvis at vi i dag, for første gang i norsk historie, skal nå NATOs 2%-mål for å sikre freden og friheten i landet vårt, så lenge vi lever og generasjonene som kommer etter oss. Det kommer til å bety veldig mye for statsbudsjettet, president, i mange år fremover. Og Aftenposten hadde en meget god lederartikkel her for en kort tid tilbake, da den påpekte det gode arbeid som var gjort med forsvarsforliket, men i motsetning opposisjonen sine handlinger med NTP. Sitat, de slenger ut kostbare løfter uten en realistisk plan for hvordan de skal bli virkelighet. Og videre, de tar åpenbart ingen konsekvens av forsvarsløftet de har vært med på. Hvor er ansvarligheten blitt av i Høyre for å se dette i sammenheng over tid, president? President, jeg må innrømme at jeg synes det er interessant å høre Senterpartiet kritisere Høyre for ansvarlighet når de sitter inn i regjering som får kritikk fra sin egen vaktbikkje i Finansdepartementet om å ikke bruke penger på en ansvarlig måte i budsjettet. En, bruker for mye. To, bruker engangsinntekter. Ikke ha noen plan for å finansiere ting på lang sikt. Men jeg skal ta til meg det representanten sier, president, og skal jeg også svare på det som blir spurt om NTP. For ja, det er riktig at Høyre har inngått et flertall her i Stortinget som øker rammen på NTP. Det var helt nødvendig, president, for at det forslaget som regjeringen la frem var ikke godt nok. Og hadde det vært det, hadde regjeringen vært villig til å gå i ordentlige forhandlinger i Stortinget, så kunne de kanskje fått til noe. Det kan ikke Høyre ta ansvar for, president, at regjeringen ikke gjorde jobben sin. Men vi effektiviserer også i den enigheten som ligger på NTP med nesten 50 milliarder kroner. Og selvfølgelig skal vi komme tilbake i vår alternative budsjett med en ordentlig ansvarlig finansiering av de tingene vi er med på i Stortinget. Det er helt selvsagt, president, i motsetning til det Senterpartiet gjør. Representanten Sandtrøen fra Arbeiderpartiet, vær så god. President, også tidligere statsråd Torbjørn Røe Isaksen påpeker i E24 at forsvar og beredskap vil kreve mer av budsjettene fremover. Og han sier at det kommer ikke til å gå opp med de skatteløftene som Høyre nå forsøker å gi inntrykk av at de skal gjennomføre. Og skriver, sitat, Høyre må lukke gapet mellom retorikk og realitet. Og avslutter med at noen vil uansett bli skuffet over hva Høyre til slutt legger frem. Og det er åpenbart, president, det å skulle legge Ringeriksbanen på toppen, en storstilt finansiering av Majorstua stasjon, det går ikke ihop med de pengene og ikke minst personene vi vil trenge inn i forsvarssektoren de neste årene. Det kommer til å bli realøkonomiske knappheter. Dette er uansvarlig av Høyre, og det vil bli den store debatten de neste årene. Og det er interessant å se at det er Høyres nærmeste med Aftenposten og tidligere stortingsrepresentanter som påpeker denne uansvarligheten. President, først beklager. Virkelig. Heldigvis sitter dere i regjering sammen. Så kritikken står seg uansett om det er Senterpartiet som står på talerstolen her, eller Arbeiderpartiet. Det jeg sa i mitt forrige innlegg, men jeg beklager virkelig den glippen der. Jeg har sovet litt lite natt. Men president, igjen tilbake til ansvarlighet. Jeg skjønner jo at hvis man tilhører et parti som tenker at veien til å finansiere det vi skal gjøre i fremtiden går gjennom at man hvert eneste år må håpe på at man finner noen penger i en skuff, så skjønner jeg at man blir nervøs når man øker ambisjonene i NTP. Men heldigvis er det jo ikke det Høyre mener. Og heldigvis vil jo ikke Høyre styrt landet på den måten. Og jeg mener at vi også har vist i vår alternative budsjett at vi også er for å ta noen grep i Norge som gjør at vi nettopp kan sikre oss større inntekter i fremtiden. Da. For i motsetning til Arbeiderpartiet, så er vi faktisk for å senke skatte for næringslivet, sånn at de kan vokse seg større, etablere flere arbeidsplasser, og på den måten bidra med skatteinntekter. Det er det jo ikke sporet i denne regjeringens politikk, president. Sandtrøen? Jo, det er det veldig tydelige sporet, president. Den 1. august så kommer landets småbarnfamilier til å få betydelig lavere regning i postkassa seg og nettbanken for hva de skal betale i barnehagepriser. Hos oss på Tynset så er det en som heter Anne som jobber som baker. Hun har fire unger og kommer til å få 30 000 kroner mindre å betale i barnehageregning hvert år, som følge av at vi har tatt det langsiktige grepet og sørget for at noen av de aller rikeste i Norge, som bruker av våre felles naturressurser langs fjordene våre med oppdrettsnæringen, og skal kunne bidra litt på linje med det vanlige arbeidsfolk gjør når det kommer til skatting av sine inntekter. Så her er det en åpenbar plan, president, for å skape et mer trygt og rettferdig Norge, enten vi har en langsiktig plan for finansiering av forsvaret, som vi da sier at vi må ha en realistisk NTP. Det mangler Høyre. Høyre har kritisert den fellesskapsinntekten vi får gjennom grunnrenteskatten. Vi sier at det er nødvendig for å sikre inkludering og at alle unger skal lære seg norsk godt i barnehagen. Ja,
Det var ikke noe spørsmål, men Bru, vær så god. President, jeg synes det interessant at hver gang jeg nå har utfordret representanter fra Arbeiderpartiet, eller også for så vidt Senterpartiet, på hva de kan peke på av reformer for fremtiden, så snakker de alle om barnetrygd. Eller lavere SFO-pris eller billigere barnehager. I og for seg helt fine tiltak. Høyre også gjorde grep på barnetrygden i vårt alternativ budsjett, økte den. Vi la også inn gratis kjernetid for flere. Vi hadde også lavere skatt for familier og de med lave inntekter, president. I motsetning til hva regjeringen har levert. Men de tiltakene, president, er jo ikke et eksempel på noe som sikrer velferden vår i fremtiden. Ja, du kan kanskje si at det, selvfølgelig barns fremtid er viktig for velferden. Men det er jo ikke det som går til å bidra med inntekter til at vi for eksempel kan opprettholde barnetrygden på den nivået som vi nå alle tilsynelatende er ganske enige om at vi er nødt til å gjøre. Da trenger vi jo flere ting som kan bidra med inntekter inn på statsbudsjettet sånn at vi kan opprettholde finansieringen. Og det er det etterlyser hos Arbeiderpartiet som jeg ikke får svar på, president. Neste replikk stiller seg representanten Erlend Wiborg. Wiborg, vær så god. President, den senere tid har Høyre hatt et gledelig linjeskift når det gjelder innvandrings- og integreringspolitikk, i hvert fall retorisk, og vi håper jo at det snart vil også bli fulgt opp med konkrete forslag og vedtak. For vi ser at i budsjettet for i år så legger Norge opp til å bruke rundt 34 milliarder kroner på innvandring og integrering. Danmark legger opp til å bruke ca. 3,7 milliarder danske kroner. Samtidig ser vi at Danmark lykkes vesentlig bedre enn oss når det gjelder for eksempel å få innvandrere ut i arbeid. Samtidig vet vi at Norge har ca. dobbelt så høye stønader og ytelser til nyankomne flyktninger som det man får i Danmark. Ja, i Norge får man faktisk mer som nyankommen flyktning enn ordinær sats på minstepensjon. Så president, mener representanten at det er rimelig? Bru. President, det er ingen tvil om at Høyre deler det FRP her sier om at noe av det viktigste vi kan gjøre, både for å sikre den velferden jeg nettopp har stått her og snakket om i flere av mine svarinnlegg, og at vi skal være et godt samfunn å leve i for alle, er at alle de som kan jobbe og som ønsker å jobbe kommer seg ut i arbeid. Det er ingen tvil om at det må lønne seg mer å jobbe. Jeg tror vi er helt nødt til å se på de ordningene vi har for å sørge for at de stimulerer bedre til det. Men jeg tror også på, president, at det er viktig å levere på skattesiden. At man tar noen grep da som gjør det mer attraktivt og lønnsomt å gå ut i arbeid og stå i arbeid. Og der tror jeg, president, at vi og FRP kommer til å finne måter å bli enige på i tiden fremover. For heldigvis så deler vi det samme utgangspunktet om at det er ikke noe mål i seg selv at skattene skal øke, heller motsatt. President, jeg føler utgangspunktet jeg ikke fikk svar på mitt konkrete spørsmål. For det, når vi vet at ytelsene, altså introduksjonsstønaden inkludert tillegg, den er da dobbelt så høy i Norge som det man får i Danmark. Den er 2-4 ganger høyere i Norge enn det man får i Sverige. Og vi ser for eksempel når det gjelder ukrainere, så har vi hatt perioder det siste året, da Norge har fått flere ukrainere enn våre nordiske naboland til sammen. Og da er det jo åpenbart at dette skyldes blant annet at Norge er vesentlig mer økonomisk lukrativt å komme til, ikke bare for ukrainere, men for alle. Og jeg har nå utfordret Høyre på dette i flere år, på hvorfor vi har så mye høyere ytelser i Norge enn det man får i våre naboland. Burde ikke Høyre da enkelt kunne støtte Fremskrittspartiets forslag om at man maksimalt skal ha det nivået man kan få i våre naboland? President, jeg kjenner ikke inngående til hvordan systemene for dette fungerer i alle andre land, men jeg vet også at Norge har et godt system for å ivareta de som kommer, og jeg vet for eksempel at vi har et ganske omfattende introduksjonsprogram som mange skal gjennom, og vi ser jo nå, så mener jeg hvis ikke jeg husker helt feil, at mange av de ukrainerne for eksempel, som nå har vært på introduksjonsprogram, er på vei ut i arbeidslivet. Og så tar det kanskje noe lengre tid her, fordi vi har et annet opplegg når de kommer til landet, før de kommer seg ut i arbeid. Men det er ingen tvil om at vi også deler langt på vei, og mener at det er veldig viktig at vi får mennesker ut i arbeid når de kommer til landet vårt, sånn at de kan bli samfunnsborgere. Det handler ikke bare om at de skal betale skatt og bidra, men også at de skal være inkludert. Det er jo sånn man kommer seg inn i samfunnet, ved å være i jobb. Så president, jeg tror ikke vi er helt uenige her, men det er vanskelig for å svare konkret på alle de konkrete spørsmålene som representanten tar opp.
Neste replikk stiller seg representanten Ole André Myhrvold. Myhrvold, vær så god. President, vi fikk en dose om ansvarlighet fra talerstolen av representanten Bru. Høyre er av de partiene som ynder å kalle seg et styringsparti, og det begrepet ble også brukt nå. Det er jo i seg selv vært en debatt hva som ligger i det, men la det ligge. Den siste tiden har vi sett at Høyre har skapt flertall for en rekke nye prosjekter i NTP uten å finansiere det. Vi ser at Høyre trolig i dag vil be regjeringen om et nytt tallgrunnlag for landbruket uten at det har avtegnet seg noe flertall om hva et sånt tallgrunnlag skal være. Og sist, men ikke minst, når det kommer til kommunenes inntektssystem, så satte regjeringen Solberg ned et utvalg som skulle utrede det. Regjeringen Støre har nå lagt frem et forslag til nytt inntektssystem, eller nå er det vedtatt, som baserer seg på det utvalget. Det klarer altså da Høyre ikke å ta stilling til, men vil sende det videre til et nytt utvalg. Er det denne type styringsparti vi kan forvente oss om Høyre igjen inntar regjeringskontorene? Bru? President, det kan jo ikke være sånn at Høyre er med et uansvarlig parti, fordi man ikke ruller ut den røde løperen og er 100% enig i de forslagene som regjeringen legger frem for Stortinget. Om det er NTP, om det er kommuneopplegget, og så videre. Vi har andre forslag, president. Og det er jo ikke riktig som representanten sier her at når det gjelder kommuneproposisjonen, at vi ikke hadde noen løsning på å sende det tilbake. Tvert om, vi har sendt det tilbake fordi vi vil ha en bedre sak. Vi mener at det utvalget som kom, og den rapporten som kom, ikke er fulgt opp på en god nok måte. Vi har også konkrete bestillinger i den tilbakesendingen til regjeringen. Fordi det er ikke godt nok svart opp for hva som skal være kommunene våre i fremtiden. Hvordan de skal løse de enorme oppgavene de står foran, både på levekårssiden, både på bærekraftig systemet og på å kunne levere gode tjenester. Det er det som er problemet, president. Det er jo ikke at Høyre er et uansvarlig parti. Vi bare mener ikke det regjeringen mener. Myhrvold. President, Høyre snakker om reformer, og det er jo interessant å spørre hva som er Høyres reformprogram hvis det kommer i regjering. Er det dramatiske kutt i sykelånsordninga? Er det fortsatt kommunesammenslåinger? Er det nedbygging av distriktspolitikken? Er det svekkelse av selvforsyninga i og norsk landbruk? Eller er det smålige kutt i velferdsordninger som brillestøtte, sånn som regjeringen Solberg gjorde før? Det hadde vært greit å få ærlig tale om det, sånn at velgerne vet hva som er alternativet ved neste valg. President, jeg kan i hvert fall love en ting, og det er at Høyre kommer ikke til å øke skattene på næringslivet med 40 milliarder kroner, og tenke at det er veien fremover for å sikre bærekraften i velferdssystemet vårt. Det er jo et synd, synes jeg, president, at vi ikke har fått anledning til å ha en ordentlig skattedebatt i denne stortingsperioden, at på grunn av alle de brå, hyppige skatteendringene som regjeringen kom med, så valgte de selv å på en måte si at nei, nå er vi ferdige, nå skal vi ikke diskutere skatten mer, fordi det skapte så mye usikkerhet, at vi glipp av muligheten til å ha den helhetlige gjennomgangen av skattesystemet vårt, for å rigge det på best mulig måte, for å kunne bake kaka større og sikre velferden på sikt. Det er et eksempel på en reform, president. Det går an å gjøre ting smartere. Det går an å tenke at næringslivet kan bidra på en bedre måte ved at vi har et skattesystem som er bedre tilpasset den fremtiden vi skal inn i, og som bidrar til å finansiere velferdsstaten. Siste replikk stilles av representanten Kari Elisabeth Kaski. Kaski, vær så god. President, det hadde vært fristende å følge opp det poenget fra representanten Bru om at det ikke har vært noen skattedebatt i denne perioden. Det kjenner ikke undertegnet, så er jeg enig, president. Men det må jo være utrolig behagelig å være opposisjonsparti, og på den ene siden kunne kritisere enhver form for pengebruk som kommer fra både regjeringen og dette flertallet i Stortinget her, og samtidig bruke de samme pengene til sine egne satsinger. Fordi når man ser gjennom Høyre sine innstillinger i budsjettbehandling, både i statsbudsjett, men også i de reviderte budsjettene, så bruker jo Høyre alle de skattepengene som SV og regjeringspartiene har fått på plass. Man kutter ikke vesentlig oljepengebruk. Det var ikke måte på hvor sterk kritikk det var da regjeringen la fra revidert budsjett. Det ble kalt uansvarlig, og at pengebruken øker noe voldsomt, og likevel så er det altså bare 1,6 milliarder sammenlignet med regjeringens forslag, eller 2,9 milliarder i kuttet i oljepenger sammenlignet med forlike nå, og det blir vel ikke noe lavere renter av det, Tina Brød? President, først, vi har hatt skattedebatt, jeg er enig i det. Men vi har ikke hatt den skattedebatten som jeg hadde ønsket meg, som hadde vært en helhetlig skattedebatt, basert på Torvik-utvalget.
Og et potensielt nytt skatteforlik i Stortinget, det tror jeg vi hadde stått oss på. Jeg tror det var bra for næringslivet i Norge, og var bra for den langsiktigheten i systemet. Men til det som representanten spør om, jeg har heller egentlig ikke... Jeg er ikke helt enig i den fremstillingen til representanten om at jeg har kritisert så voldsomt på nivået på pengebruken. Det jeg har kritisert mest er hva slags penger man bruker. At dette er penger som er engangsinntekter eller anslagsendringer, og ikke for eksempel en reell omprioritering, eller at man tar ned noe for å satse på noe annet. Det har vært min kritikk, president. Og ja, vi bruker mye av de samme pengene nå når vi har vårt reviderte forslag. Men det er midtveis i året, president. Vi gjorde våre prioriteringer i vårt alternative statsbudsjett i fjor. Det er vanskelig for oss som et opposisjonsparti å endre mye på det som kommer fra regjeringen nå. Men jeg vil minne om at allerede i fjor høst så la vi inn mer til helse, vi la inn mer til forsvar, vi la inn mer til politi, for vi så at dette var en større utfordring, og vi har ikke samme behov for å reparere på samme måte som regjeringen gjør nå.